Svine var det der. Hei! Tilbake på Åkestein, kan vi spille Friday? Ok, yeah, hallo! Sorry. Hallo! Du kan jo avbrøte litt. Ja, ja, men sånn er det. Velkommen til fredag 13. Det er en gul bil! Ah! Det her er et skummelt spill, Dennis, ok? Skjønn å se på meg! Se på meg som jeg er liksom! Er det ved bilen? Ja, det er bilen. Jeg tror jeg... Han kommer til å ikke si det høyt hvis Arne er med. Fuck my Arne, han snakker ikke, men han er... Bad guy, Jason, er det ikke det? Ja, for det... Ja, Zoom. Vi... AAAAAH! Jeg kjenner med skjermen der! Hvor er det der? Fitt, jeg helst på det! Hva er det som skjer? Åh, det var faen skummelt, ass! Jeg skjønner ingenting på det! Nei! Jeg er ikke med den! Jeg er ikke med bilen lenger! Nei, jeg kommer! Kan jeg gå ut vinduet? Jeg skjønner ikke! Åh, fy faen! Jeg åpnet vinduet, men jeg kommer ikke ut! Der kommer jeg ut! Åh, shit, shit! Seriøst! Altså, jeg er ute og jogger, jeg! Han hogget ned døra mi! Han gjorde det her, ja! Au! Gutta, hvor er dere? Vi var med en gule bil, men Jason er der også! Ok, jeg sender opp en flere for å vite si hvor jeg er. Sånn! Bare sånn at alle vet det, liksom. Her er jeg! Ser dere flere oppi der? Nei, jeg ser ikke noe flere. Jeg har ikke noe, da. Jeg er inne og sminker meg på dass. Åh, jeg fant! Hva fant det der? En walkie-talkie! Jeg også! Kan vi snakke med hverandre da, eller? Hallo, Sondre! Jeg vet ikke hvordan jeg bruker den. Ikke heller! Hei! Oi, jeg fikk det til! Hvordan bruker du den? Nei, du fikk det til! Gjorde jeg? Hei! Ja, hallo! Hei! Hvor er dere? Jeg er jo dusjer akkurat nå. Jeg er i garasjen. Jeg har en bad guy på nakken, skjønner du? Jeg kommer nå, tror jeg. Nå må vi se om jeg finner noen våpen her. Overlevde du, Sondre? Ja, jeg kommer unna. Nå har jeg finnet en øks. Så nå er jeg klar for neste runde. Jeg fant en machete. Ja, ja. Å nei! Nå hører jeg lyder! Ja, jeg også. Ja, ja. Hvorfor er det sånn kaka-lyder? Prøver vi å kalle på dyr, er det det som skjer? Er du her nå? Du er ikke her! Hva er det skummelt med stikken? Jeg vil ikke, Hva ser du rundt deg, Dennis? Jeg må finne deg. Jeg kan ikke si hvor jeg er på vittene. Nei, driv, hvor er det så skummelt med stikk? Hva er den tårn her også? Hva faen er det på sted? Gi meg et hint. Jeg har ikke noe med stikk! Jeg håper det her også. Hei, Preben! Hvor er du? Jeg er her. Der er Ruben. Og endelig noen kjente. Woo! Jeg har bare jogget heftig mye. Jeg er litt svett. Nei, han suger så jævlig! Ah! Kom inn og vinner, går det? Ah! Gjør du nå! Han suger! Jeg koser meg ekstremt mye. Jeg er glad du har all attention mot deg. Liksom. Oi! Oi, skjermen deg! Oi, jeg fatt han! Løp! Hvor er dere da? Jeg er med gul i bilen! Okay. Er det Jason også? Er det Jason der? Ja! Ok, jeg setter opp trappen nytt da, Preben. Det var min. Jeg blør! Å nei, skjermen! Gikk du i din egen trap, du, Ben? Ja. Det var så... Å, jeg dør! Au! Dør du? Ok, vi... Hvor er den gule bilen? Vi må finne den gule bilen. Jeg kan ikke bevege meg lenger! Vi løper den veien her, Preben. Ja. Er det der en gul bil? Jeg mister synet! Hvor er det? Jeg er ved vannet! Ta på brillene. Vi går til vannet, da. Ikke gå i vannet! Kan Jason gå i vannet? Jeg vet ikke. Tips og triks. Vi er med en bro! Jeg blir stresset, jeg. Nei, jeg skjører opp ingen overrekning. Jeg er blir så engasjert. Åh, jeg går ut i vannet! Jeg blir stresset av at du er stresset. Hey, jeg har first aid, men hvordan gir jeg det til deg i så fall? Jeg vet ikke, men nå går vi veldig episk her. Gå fremover. Jeg liker det er tredje person, og dame... Åh! Åh! Hva skjer nå? Løp, løp, løp! Er det noen bak meg? Nei! Jeg har sånn selfie-mode når jeg ser bak meg. Ja, og så hvis du går sakte, så ser personen inn i kamera. Å nei! Han er bak! Der er han! Bak! Løp! Goddammit! Preben, kom hit, Preben, kom hit! Fuck det! Nei! Du offrer meg! Såg du Shane-style? Jeg drepte han! Jeg skjønte han! Jeg skulle skutte deg i foten, for nå er du død! Det var ikke planen min! Jason er foran meg! Hvordan? Oh my god! Shit! Ja, du blæste han så sykt her! Oh my god! Han er rett bak meg! Ekte Preben kommer fra meg, ass. Jeg får ikke løpt!
Ja, det styggeste trynet som finnes, det er sånn. Du fortjener å dø da, jeg ser det din vei. Jeg tok en first aid, nå kan jeg løpe igjen. Hvor er du nå? Jeg vet ikke, jeg er blant mange hus. Oh shit, det er jeg. Han er vekk, Jason stakk. Det er sikkert den gule bilen. Og så der du tar first aid. Åh, det begynner å bli... Se på trynet mitt her da. Se, jeg er helt sjokka. Ja, se på mitt trynet da, hva faen. Åja, der var jeg normalt. Du ser rolig ut da. Ja, Norden og Norden. Se her da! Hadde han sett noe skjønt. Helvete, han er jo døren, ja! Jonas vittne! Helvete! Det er like skummelt, i hvert fall. Åh, jeg har et balltre. Jeg må finne ting til å komme til helvete vekk herifra. Han vet at det er her, eller? Han gjør det, vet du. Du kan gjemme deg i skap og sånn, bare sånn at du vet det. Hvis du går inn. Ja, nå runker jeg den da. Han bare... Å herregud, du kan gjemme deg under sengen, men da ser jeg... Hold kjeft da! Under seng? Jeg er utforsker etter å kose meg. Og så er det du som... Klarer du å... Dette er jo Anne Frank simulator i luks, Lena. Oi! Det er jo det. Å, herregud, altså, jeg er så døv igjen, da. Å, trykk R for å se bakover. Ja, det... Å, kan man gjøre det? Ja, det var kjempe til. Og trykk T for å gjøre et eller annet som bråker. Å, herregud, så gøy. Det spillet her var faktisk dritmorsomt. Hvis du har evnet å leve deg inn i ting, altså, er det dritgøy. Bare pass på hjertet ditt, så går det fint. Ja, nei, jeg ler jo like mye som jeg skrøter, da, for jeg koser meg, men det er dritgøy. Okay. Ser ut som Dennis holder på å få stroke, han holder på armen sin. Ja, jeg har jo stroke. Oi, nå fikk du til å bruke denne mikken. Hallo? Hører du meg? Ja! Og hvilken knapp trykker du? T! Ah, vet du hva? Fuck it! Jeg er så der nå. Jeg ser han! Nei, du er vann! Du tok han, Dennis! Kick his nuts! Det kommer, tror jeg! Er du ute i skauen? Nei. Jeg kommer, Dennis! Kommer! Hold ut! Jeg kommer frem, men. Faen, er hun og bitchen kan ikke løpe! Altså, de vil ha sprayer seg med myggspray. Ja, ok. Gå vekk! Jeg klarer ikke å treffe henne engang. Au! Hvorfor tar du meg? Hva er det igjen? Oi, jeg hører no! Jeg tok han! Jeg nok han ut! You bitch! Jeg har løpt nå, for jeg gjorde det da. Ja, det tror jeg også. Å, der var han opp igjen. Sondre, hvor er du? Bak deg. Bak? Hvor er du? Ikke du, sier Jason. Der er det! Oh my god! Inn i huset, inn i huset. Nei, hvor faen ble det nå? Ah, prøv, han kan kaste kniver. Jeg følger bad guy nå. Oi, se på det der, det der er... Au! Nei! Faen, det er svarte kjæring, what? Oi, ordbruk, ordbruk. Han bare står i ro. Jeg må inn her, jeg. Ikke hjemme! Du sier høyt, men... Nei, for faen! Jeg mener ut! Sånn, ha det! Jeg skal ikke ha noe! Jeg tenker bare bytte mellom Preben, så er det sykt action, og så går det til Sondre, og så bare lukker jeg inn en dør. Koser seg skikkelig. Oppe her skal jeg stå! Nei. Hold kjeft, det er ring! Du snakker da! Nei! Det er noe av det var mensen, betyr sånn. Hei, Preben. Men jeg har ikke mikk, jeg. Hold bussen da! Ja, det er det, ja. Jeg ble drept, jeg ble massakrert. Det er fordi du sitter og skriver «Oh Jesus», da står det etterover da. Jeg holdt, prøvde å holde pusten, men det gikk ikke. Å ja. Ok, ja, ok. Bytter til Arne, ingen musikk. Bytter til Sondre. Du tenker på H, så kjenner du hønnen da, det gjorde jeg. Ja, ok, ja, det blir bra.
Jeg liker at det står hvordan vi deva. Gjør du det? Jeg kan starte med Dennis, murdered. Preben, seek and destroyed. Ruben, betrayed. Du ble betrayed av Preben, altså. Ja. Og det var ikke liksom, jeg skjøt han ikke i foten heller. Jeg skjøt han i brystkassen, sånn hardt. Det var en shotgun og bare... Jeg slapp å lide i hvert fall da. Nei, jeg kom billig unna forhold til deg i hvert fall på en måte. Men jeg liker liksom Prevens første go-to-greier å drepe Ruben. I like the way you think. Jeg så meg overleve en zombie-apokalypse der og sørge for at noen andre blir tatt før deg. Ja, men planen min var at jeg skulle skade Ruben sånn at han liksom kunne halte og gå og sånn. Det var Shane style, ja. Ja, det var egentlig det. Men det ble mer, ja, jeg vet ikke, det ble jeg mer ser. Style. Trynet til Sondre, fy faen! Ja, han er... Hvor jævlig stygg du er! Ja, han har det ikke greit. Han fyren der har det ikke han greit. Han har en mouthguard, det synes man var mouthguard-greier. Ja, det er det du ser! Hei alle sammen, velkommen til mouthguard-challenge! Han var akkurat det sammenlignet der. Det forklarer trynet, men han har bedøvelse i trynet. Jeg så opplever det her. Ja, jeg skjønner at Jason har lyst til å drepe han fyren her, altså. Wow, nå flyr Jason. Au! Er det ikke helt finner du ting, eller sånn, dere? Jeg leder etter bensinkannet. Det er akkurat der, telefon. Det var det ikke! Skal du? Ja, ja! Du så bare, du så Jason bare, VOM! Nå vet du hvor jeg skal. Jeg tenkte ikke bare. Det er ketchup her, da! Hvor er den telefonen, da? Jeg vet ikke. Det er mye musikk her, da. Hva om vi prøver å tenne på huset, da? Med flere gun. Jeg vil bytte Preben, hvis jeg får trynet, enda. Jeg tror ikke det var noe lurt. Bytte med trynet? Nei, for det er skummel musikk. Det var trynet hans. Og så til Jason ingenting. Se på stygge trynet her, da. Nei! Fuck her! Damn! Da skvattet jeg for reals. Da skvattet jeg skikkelig gjennom døra. Åh, det var gøy! Der har du han! Hvis vi ser mer av Friday-greiene på rakkestreken eventuelt, Linas, så må Lille vite dere sikkert ikke. Takk for å se på! Det var gøy! Åh, shit! Ja. Minus 1000 XP på Betrayal! Totalt 1 XP! Hva er det du for noe? Jeg fikk 700.